Ja, Sør-Aurdal er den sørligste kommunen i Valdres. Navnet, det kommer jo faktisk ikke fra Sør-Aurdal, men Aurdal, altså Nord- og Sør-Aurdal, var én kommune, et prestegjeld. Jeg tror det var til 1809 der omkring. Da ble det delt. Så selve navnet henger egentlig mer sammen med Aurdal, altså Nord-Aurdal. Men Sør-Aurdal, det er jo i veldig stor grad skog. Det er jo skogskommunen i Valdres, i veldig stor grad. Og der er det jo, det man forbinder det med, det er jo Mikkel Fønhus for eksempel. Det er Vassfare, Bjørnestammen og alt det der. Det er veldig mye det man forbinder Sør-Aurdal med. Sør-Aurdal har jo fremdeles to stavkirker, i Reinli og Hedalen. Hedalen stavkirke feiret jo ganske nylig 850-årsjubileum. Eldste stavkirken som fremdeles står i Valdres, av de seks vi har. Veldig spennende. I Sør-Aurdal, der går jo E16 opp gjennom Begnadalen. Og jeg må jo trygt si at Begnadalen, hvis man bare har øynene åpne, det er ikke kun en transportetappe. Det er mye spennende å se der, så følg med. En annen ting som er spennende ved Sør-Aurdal, sånn historisk sett, er jo krigshandlingen i 1940, særlig i Bagn-området. Og dette her krigsminnemuseet på Bagnsberggaten er absolutt verdt et besøk, hvor man da nokså i detalj får beskrevet de kamphandlingene som foregikk der i 1940. Veldig spennende sak. I Sør-Aurdal så er det nå, før man kommer så langt som til eventuelt kommunesammenslåing, så er det jo i flere valgskommuner, også i Sør-Aurdal, snakk om skolenedlegging og skolesammenslåing og alt sånt nå. Nå ligger kommunesenteret i Sør-Aurdal veldig langt nord i kommunen. Så det oppstår jo da ved en eventuell sentralisering av skolen til Bagn, som vel er mest aktuelt om det skulle komme til det, så vil jo avstanden fra Hedalen bli veldig stor, og der er det sterke krefter i sving for å få beholde skolen i Sør-Aurdal, altså i Hedalen. Det er etter min mening grenser for hvor langt man skal sende barna i buss dag ut og dag inn. Så folk i Hedalen er sterke og står på sitt og vil nok gjerne beholde skolen sin der. Ellers blir det langt å kjøre til Bagn. Hva betyr Aurdal? Ja, aur betyr vel, etter det jeg husker, grus. Altså en dal fylt med mye grus. Og det er jo Aurdal i Nord-Aurdal som er opprinnelsen til navnet. Altså en dal fylt med mye grus, antagelig morener og slike ting da, langt tilbake. Men så har jo også da navnet blitt navn på to kommuner, både Sør-Aurdal og Nord-Aurdal. I Sør-Aurdal, hvordan er næringslivet der? Det er mye skogbruk og en del jordbruk, men det har også vært industri i Bagnsområdet. Bagn Tresliperi har jo en veldig artig historie, selv om bare bygningen eksisterer, og nå er det en møbelfabrikk der. Så det har vært industri som da knytter seg opp mot skogbruket. Så, og nå har vi helt sør i Sør-Aurdal, så har vi jo Begna Bruk, som absolutt er en flott bedrift som da knytter seg opp mot skogbruket. Og Hedalen er jo Hedda Hytter, hytteprodusent, og så står det veldig sterkt. Men sånn historisk sett, og særlig i Bagnsområdet, så førte det jo til, så langt jeg oppfattet, at arbeiderklassen sto sterkere i Bagnsområdet i tresliperiets tid enn det gjorde ellers i Valdres. Så det var et litt rødere kommune, mener jeg oppfattet, den gangen. Bagn. Er det Bang eller Bagn, eller hvordan henger dette sammen? Bagn med B-A-G-N er jo et navn som er avledt av elva, som heter Begna, som visstnok betyr altså en forholdsvis rett elv, og et gammelt navn på Begnadalen er jo Beindalen. Altså det er beinrett, snorrett, mer eller mindre da. Så det har nok forbindelse med elva, også Bagn har forbindelse med elva. Fønhus er jo den som har tatt mest vare på historiene om fløterne.
Elvfløtinga av tømmer, hva har den betydd, og hva kan du fortelle om den? Tømmerfløtinga, den var viktig, for det var jo slik man fikk de produktene man hadde å selge nedover til Ringerike og til Drammensområdet i gammel tid. Og tømmerfløtingen holdt vel på til inn på 1960-tallet, tror jeg det var, at tømmerfløtingen holdt på. Og når Bangstammen, den der svære demningen, ble bygget, uten at jeg husker nøyaktig når det var, men da ble man i hvert fall pålagt å bygge en tømmerrenne for å få tømmeret forbi dammen og ned i elva. Og den tømmerrenna har vel knapt nok vært brukt. Men man da ble pålagt. Da var fløtingen så på hell at den tømmerrenna tror jeg knapt har vært brukt. Men tømmerfløting var viktig. Og du ser det her på museet hvor vi sitter nå, at noen av bygningene fra Sør-Aurdal, de er litt rikere utstyrt enn lenger nord. Og så kan man undres på hvor rikdommen kom fra, det som gjorde at folk kunne utsmykke bygningene, sette inn blyglass eventuelt og alt sånt noe, vinduer. Hva var bakgrunnen for det? Og det var nok skogen. Skogen ga inntekter. Skogen ga inntekter. Da måtte skogen hogges, og det måtte fløtes nedover. Har vi noen minner igjen fra fløtningstiden? Utenom den tømmerrenna, så... Ja, hvis du kommer opp i sideelvene, så er det en del sånne steinmurer, steinforbygninger, for at ikke tømmeret skulle sette seg fast i fossene. Men det er mest i sideelvene. Der kan du finne slik noe. Skådammer heter det blant annet. Og det er jo folk i Sør-Aurdal som har forsket og registrert en del av disse her tømmerfløtningsminnene. Men det er i sideelvene, ikke i hovedelvene i særlig grad i dag. Det er ikke så mange kommuner som har egen bygdesamling. Sør-Aurdal har to av de. Kan du fortelle litt om det? Ja, Sør-Aurdal har to av de. Den i Hedalen, Bautahaugen samlinger, den oppstod rundt noe som hadde vært et samlingssted. Et samlingssted hvor man da i nasjonalromantikkens tid, og rundt 1905, satte opp en mengde bautaer til minne om forskjellige da. Og rundt denne samlingsplassen så bygget bygdefolket opp sitt museum. Bang bygdesamling har en litt annen opprinnelse. For der var det en Islandsmoen, Olaus Islandsmoen var det vel han het, som startet en privat samling av forskjellige ting. Og gamle ting og sånt, og hus og gjenstander. Og så utviklet det seg til et bygdemuseum. Så det er litt forskjellig opprinnelse, men begge disse museene er nå tilsluttet Valdres Musea, altså under paraplyen Valdres Musea, som også omfatter da Valdres Folkemuseum, hvor vi sitter nå. Hvis du skulle beskrive Sør-Aurdal med et par setninger, hva sier du da? Da vil jeg si skog, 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 og all den mystikken som ligger i skog, det vil jeg si. Jeg skal ta med en ting til om Sør-Aurdal, og det var at Sør-Aurdal hadde fram faktisk til 1930 en av de få dampbåtrutene man hadde på våre kanter. For altså i hesteskyssens tid, og når dampskipene begynte å komme, så ble det startet en dampskipsrute fra Hen nord for Hønefoss, over Ådalselva, og så ble det på et tidspunkt bygget en sluse ved sørenden av Sperilen, og så fortsatte dampskipet da gjennom slusene over hele Sperilen og opp gjennom Begna helt til Sørum i Begnadalen. Da kom ikke dampbåten lenger. Det var fra ca. 1860 til ca. 1930. Og det gamle pakkhuset til dampskipet, et av de gamle pakkhusene, står faktisk ved Sørum fremdeles i dag. Og ved Sørum var det da skysstasjon, og det var et lite hotell, og i forholdsvis ny tid var det faktisk landhandleri der. Sørum Gjestehus tror jeg det heter fremdeles der. Så det var et knutepunkt, for der måtte man over fra dampskipet over i hest og vogn, for å komme videre oppover.